det høres litt sånn klisjéaktig ut, men det å på en måte bruke lastsykkel i hverdagen gjør livet vårt så lett. Det føles litt som en sånn cheat code til byen. Vi kjøpte en ellastsykkel for 5-6 år siden. Det overrasket oss hvor bra det funket for oss i hverdagen. Det er en helt sånn utrolig fin følelse. Det krymper byen, det kommer frem overalt. For meg så gir det den samme friheten som bilen gir meg på landet, egentlig. Det vi på en måte har valgt å investere i er å ha tid. Tid til ungene, tid til hverandre, tid til å ikke stresse, tid til å ta en ekstra kaffekopp om morgenen, og alle de tingene der, det gjør liksom hele hverdagen mye mindre stresset for vår del, da.